Alright folkens, har dere en Zoe og en hund, så er det ikke alltid lett for å finne en bur. Jeg tror vi fant den beste bur som for vår hund, en amerikansk cocker. 13 kilo er hun, og da fant vi en på Pet XL, eller du kan også få det på nett. Så her er målene for det, så du må også måle de knottene nederst, for de tar en få centimeter. Men hvis du har bare få centimeter, så er det viktig å vite. Og hun ligger fint inni der. Vi har en liten tepp inni der, at det ikke er så glatt. Men Luna liker seg godt i buret. Mesteparten sover hun i bilen uansett. Så for å få den inn og ut er det ingen problem. Og du skal se at Zoen, den har jo en veldig dyp bagasjerom. Mye dypere enn Egolf for eksempel. Så hun og buret er ikke noen vei for utsikten bak. Så er helt perfekt. Det var det. Enkelt og greit. Kanskje gi en kommentar hvilken dere bruker. Ses neste gang. Ha det.